Hei, mitt navn er Eva. Jeg jobber i NIBIO i divisjonen for miljø- og naturressurser. Og jeg har nettopp levert doktorgradsavhandlingen min med titlen Resirkuleringspotensialet til fosfor i sekundære ressurser, altså i avfall. Jeg vil nå gi deg en liten smakebit av avhandlingen min. Og snakke om fosforresirkulering i norsk oppdrettsnæring. Kanskje du får lyst til å komme på disputasen min også, som er 3. juni. Hvorfor er det egentlig så mange som snakker om fosfor hele tiden? Fosfor er et essensielt næringsstoff, både for planter og mennesker og dyr, sånn som fisken. Fosfor blir derfor tilført landbruksjord som gjødsel. Vanligvis mineralgjødsel. Og tilsatt fôr, enten med ingrediensene i fôret eller som mineraltilskudd. Råstoffet til fosfor i både gjødsel og fôr heter råfosfat. Og råfosfat blir utvunnet i gruver, sånn som denne. Og disse gruvene de ligger hovedsakelig i Vest-Sahara og i Kina. I Europa er det bare noen få små gruver i Finland og Russland. Og alle disse gruvene er i ferd med å tømmes. Og kvaliteten til råfosfat holder allerede på å gå betraktelig ned. 90% av råfosfaten som blir utvunnet i disse gruvene, den blir brukt for matproduksjonen. Og det viser at vi er svært avhengig av en begrenset ressurs. Å resirkulere avfall, eller sekundære ressurser, for eksempel som gjødsel i landbruket, er en måte for å forbedre håndteringen av fosfor. I doktorgraden min har jeg derfor blant annet sett på spørsmålet hvor mye fosfor er egentlig i norsk avfall? Og er det mulig å resirkulere fosfor i avfall som gjødsel? For eksempel, er det mulig å resirkulere fosfor i fiskeslam fra oppdrettsnæringen? For å svare på disse spørsmålene har jeg gjennomført en såkalt materialstrømsanalyse. Og her ser dere et konsentrat av resultatene. Jeg har gjort dette i samarbeid med noen forskere på NTNU i programmet for industriell økologi, som er eksperter på systemanalyse. Og det vi gjorde var at vi delte det norske matvaresystemet opp i 3 undersystemer. Landbruket med planteproduksjonen og husdyrhold. Matprosessering og konsum, samt avfallsbehandling. Også fiskeoppdrett og fiskerinæringen. Så kvantifiserte vi fosfor i alle strømmene som er tilknyttet disse ulike prosessene. Og her brukte vi gjennomsnittstall for de årene 2009, 10 og 11 for å utligne variasjon mellom enkelte år. Og i denne figuren her har jeg ikke tatt med noen tall for å holde det litt oversiktlig. Men tykkelsen til de ulike strømmene, den er relatert til mengden fosfor de representerer. Og alt er relatert til den strømmen her, importert mineralgjødsel, som representerer en fosformengde på 8400 tonn per år. Ja, alle innstrømmer her viser importert fosfor. Og alle utstrømmer her viser eksportert fosfor.
Og hvis vi da sammenligner resultatene våre med andre fosforstrømsanalyser, så ser vi at den relative betydningen av de ulike strømmene, de ligner veldig mye på andre land. For eksempel så er mengden fosfor i husdyrgjødsel i samme størrelsesorden som fosfor i mineralgjødsel. Husdyrgjødsel blir tilbakeført til landbruksjord, men veldig mye av det fosforet som er i husdyrgjødsel, den akkumulerer i jord og blir ikke utnyttet av plantene. Alle andre avfallsprodukter, sånn som organisk avfall, altså matavfall, og avløpsvann, de inneholder forholdsvis lite fosfor. Bare det som er blått her, det er spesielt for Norge. Altså fiskeoppdrett og fiskerinæringen. Vi har funnet at fiskeoppdrett og fiskerinæringen, den betyr like mye som norsk landbruk, både når det gjelder fosforbruk og fosfortap. For eksempel så importerer Norge like mye fosfor med ingrediensene til fiskefôret som den mengden fosfor som blir tilført landbruksjord med mineralgjødsel. Mye av det fosforet i fiskefôret er planteprodukter, sånn som soja, og blir det altså importert fra andre land, sånn som Sør-Amerika. Og i Sør-Amerika brukes det store mengder mineralgjødsel for å produsere fôret til norsk oppdrettsfisk. Men den mengden mineralgjødsel er altså ikke tatt med her i denne analysen. Norge produserer oppdrettsfisk tilsvarende en fosformengde på 3600 tonn hvert år. Og veldig mye av det fosforet blir eksportert med fisken direkte. Men mye av det fosforet som blir importert til norsk oppdrettsnæring med fôret, det går faktisk tapt med fiskeslamme. Fosfor i fiskeslam tilsvarer en mengde på 9000 tonn hvert år. Og det vil si at 70% av det fosforet som fôret inneholder, det går faktisk tapt med fiskeslamme. Det er da altså like mye fosfor som fosfor i mineralgjødsel tilført landbruksjord. Og det er i samme størrelsesorden som fosfor i husdyrgjødsel, som blir tilbakeført til norsk landbruksjord. Husdyrgjødsel blir altså tilbakeført, selv om utnyttelsen av plantene er dårlig. Fiskeslam, i motsetning til husdyrgjødsel, blir ikke utnyttet i det hele tatt. Det går rett til fjordene uten å bli fanget opp, selv om det er en stor ressurs. Men dette er altså ikke nok. Oppdrettsnæringen skal vokse i den norske bioøkonomien som skal overta for oljeøkonomien på sikt. Og det er noen som spår at oppdrettsnæringen skal femdobles innen 2050. Så hvis vi da antar at fiskeslammet ikke blir fanget opp i 2050 heller, ja, da vil vi tape 45 000 tonn fosfor med fiskeslammet hvert år. Det er veldig mye fosfor, og det vil da ikke bare forskyve den norske, men også den globale fosforbalansen, nettopp på grunn av importen her. Så selv når vi ser på dagens situasjon, er det altså verdt å merke seg. Oppdrettsnæringen er en stor forbruker av fosfor, og dermed av en begrenset ressurs. Og dette må vi gjøre noe med. Jeg tror
En mulighet kan være å bruke fiskeslam som gjødsel. Og at fiskeslam kan erstatte mineralgjødsel, enten i Norge eller i andre land. Jeg har sett på effekten av fiskeslam som fosforgjødsel i et potteforsøk. Og fiskeslammet som vi brukte her var fra et settefiskanlegg på land. Det fiskeslammet var behandlet med global enviro-metoden. Det vil si at den var filtrert og hurtig kompostert før den ble tørket. Det var altså et pulver, sånn som det her. Vi brukte en blanding av sand og torf som forsøksjord. Og vi sådde raigras som vi høstet 4 ganger utover sesongen. Vi hadde ulike gjødselbehandlinger i tillegg til fiskeslammet. Og alle ble gjødslet basert på totalfosforinnholdet i de produktene. Tilsvarende er en fosformengde på 3 kilo per dekar. Og det er en helt vanlig gjødselmengde. Vi tilførte alle andre næringsstoffer som mineralgjødsel, sånn at vi kunne være sikre på at det er kun fosfor som er begrensende for planteveksten. Og her ser du resultatene fra dette forsøket. Gjødseleffekten er målt som fosforopptak i raigras per potte. Og så har vi de ulike gjødselbehandlingene bortover her på x-aksen. De svarte kolonnene viser kontrollet. Vi har ett kontrollet som ikke fikk noe gjødsel i det hele tatt, fosforgjødsel, for å måle fosforbidraget fra jorden. Så har vi mineralgjødsel, som er definert til å vise en gjødseleffekt på 100%. Og husdyrgjødsel, som er det organiske gjødselslaget som bøndene kjenner best til. Fiskeslammet vårt, det er her, den røde kolonnen. Og så har vi ulike andre fosforrike avfallsprodukter bortover på x-aksen. For eksempel kjøttbeinmel, som er et organisk gjødselslag som faktisk blir solgt. Vi har to figurer oppover hverandre. En som viser pH 5,5 i jorden, og en som viser pH 6,9. Dette fordi tilgjengeligheten av uorganisk fosfor, den blir i veldig stor grad styrt av pH i jorden. Og det vi ser er at gjødseleffekten til fiskeslam, den er like god som gjødseleffekten til både mineralgjødsel og husdyrgjødsel, i hvert fall på det laveste pH-nivået. På det høyeste pH-nivået er gjødseleffekten noe lavere, og det er fordi fosfor i fiskeslammet foreligger til dels som tungtløselige kalsiumfosfater. Virkningen til fiskeslam som fosforgjødsel er altså 50-100% sammenlignet med mineralgjødsel, litt avhengig av pH i jorden. I doktorgraden min har jeg altså blant annet funnet at det tapes 9000 tonn fosfor med fiskeslam hvert år. Mengden fiskeslam vil øke, og vil da påvirke også den globale fosforbalansen. Samtidig så har vi klart å finne at gjødseleffekten til fiskeslam den kan være like god som gjødseleffekten til husdyrgjødsel. Men det er noen steg som mangler før vi faktisk kan utnytte fiskeslam som ressurs. For eksempel så er det fortsatt stort behov for teknologisk utvikling, både når det gjelder å fange opp slammet fra havet, og i hvert fall når det gjelder å produsere alternative gjødselprodukter som også kan transporteres. Jeg tror dette kan kun realiseres med en strengere politisk regulering. For eksempel ved å pålegge oppdrettsnæringen å fange opp fiskeslam og å utnytte det
for eksempel som gjødsel på land. Hvis du vil lære mer om fosfor resirkulering i Norge, så kom til disputasen min 3. juni. Ha det!